Først vi gjør når vi får inn en skade å sjekke temperatur. Rett temperatur gjør klarsignal for reparasjon. Vi gjør en åpning av skadeområdet. En primer puttes i skaden. Vi setter et vakuum på for å kunne klare å tømme så mye som mulig av skaden for luft og forurensning. På med selve hovedelementet. Klokka monteres da på glasset med ferdig ampull på plass. Prosessen går igjennom flere elementer. Stegen igjennom. Til slutt så blir den stående med trykk. Da legger vi på toppherdingen, som da en nylar som vi har over. Vi eddemonterer også da med en UV-lampe som gjør herding. Når dette ferdig, skrapes skaden ned til en jevn overflate. Poleres til slutt for å gi en blank seanse. Da ruta klar for å bruke igjen. Hele prosessen tar ca. 45 minutter.